Behind my smile is a hurting heart. Behind my love, I'm falling apart. Look closely at me, and you will see the person I am isn't me. I know you say you know me well, but these days I don't even know myself, no. Da jeg gikk i 3. klasse, eller 4. klasse, så ble jeg dynket i snøen av en venn, og hun var ikke en så veldig god venn, synes jeg da. Og da hun dynket meg i snøen, fikk jeg ikke puste. Jeg husker egentlig ikke så mye hva som skjedde etter det. I 4. klasse så var det en i klassen som heter Thea Marie. Hun spurte noen andre jenter i klassen om å være med dem. Men det fikk Thea ikke lov til. Så hun satt i gang igjen og gråt. Maja, som også var første bestevennen min. Og jeg gikk ut i gangen og spurte Thea om hun ville være med oss. Og det ville hun. Og så etter hvert så hørte søstra mi at Thea sa til Maja, når jeg er slem mot Tina, så må du være det også. Og Thea var slem mot meg. Jeg husker ikke helt hva hun gjorde da. Og etter det har jeg alltid følt meg utenfor da jeg var med Maja og Thea samtidig. Den skolen jeg gikk på skulle kanskje legges ned. Så vi skulle begynne på Fenstad skole hvis Bråre skole ble lagt ned. Så først var Fenstad skole på besøk på Bråre skole. Og da ble jeg venn med ei som heter Malin. Og en liten stund etter de hadde besøkt skolen vår, besøkte vi skolen deres. Og så endte det med at Bråre skole ble lagt ned, så vi måtte bytte skole til Fenstad skole i 5. klasse. I 5. klasse ble livet mitt helt forandret. Fra dag 1 på Fenstad skole ble jeg mobbet av 3 gutter som gikk i klassen min. De 3 var bestvenner da. Jeg ble mobbet av dem hver jævla dag. Det endte opp med at jeg grudde meg til å dra på skolen hver dag. Malin og jeg skulka ofte i timene. Så vi var nesten aldri i timene på skolen. I sjette klasse fortsatte 2 av de 3 guttene å mobbe meg hver dag. Jeg grunnet fortsatt veldig mye til å dra på skolen hver dag. Og Malin og jeg skulka fortsatt veldig ofte. Jeg husker egentlig ikke så heller mye i hva som skjedde i 6. klasse og sånt. I 7. klasse ble jeg fortsatt mobbet av de 2 guttene. Hver jævla dag i halve 7. klasse drev han ene jeg ble mobbet av og dro stolen jeg satt på vekk fra meg da jeg spiste. Og etterhvert ble jeg så sur, dritlei og irritert og så videre. Og så slo jeg han veldig hardt på armen. Jeg gikk til gangen, altså der vi hadde jakkene våre og skoene våre. Og så gråt jeg og ringte mamma. Og så gråt jeg for at jeg var veldig lei meg og sånn, for at jeg hadde blitt mobba og sånt. Og så ringte jeg mamma, men så fikk jeg kjeft av læreren min fordi jeg ringte mamma. Men det var fordi at det ikke var lov til å drive på telefonen i det hele tatt på skolen. Og det siste halvåret i 7. klasse ble jeg mobbet av han ene gutten helt til vi sluttet i 7. klasse. Så han mobbet meg fra 5. til 7. klasse da. Og jeg grudde meg veldig mye til å begynne i 8. klasse. Fordi jeg var redd for å bli mobbet, og jeg grudde meg hver dag til å dra på skolen. Jeg ble ikke mobbet i 8. klasse, men en del i klassen stirret alltid stygt på meg. Første dagen i 8. klasse,
da det var friminutt, gikk Maja, Thea og jeg inn i klasserommet vårt igjen, og der satt det ei jente alene som heter Gila. Og vi spurte om hun ville være med oss, og det ville hun. Så etter den dagen ble vi venn med henne, og vi fire var med hverandre hver dag. Og jeg grunnet meg fortsatt veldig mye til å dra på skolen. Og jeg følte meg utenfor da jeg var med Maja, Thea og Gila. Og jeg var med Malin noen ganger i friminuttene. Og så husker jeg egentlig ikke så mye fra det året. I 9. klasse grudde jeg meg fortsatt til å dra på skolen hver dag. Og de fleste i klassen, og noen i parallellklassen min, stirret stygt på meg hver dag. Og så begynte det en jente i klassen min etter jul. Og jeg ble venn med henne før jul, fordi hun kom i et fosterhjem. Og fostermoren hennes jobber på samme sted som mamma jobber, og hun var naboen vår. Så da spurte hun om jeg ville komme for å hilse på hun som skulle flytte dit. Og det svarte jeg ja på. Så da ble vi venner. Så da var jeg mest med henne da hun hadde begynt i klassen min. Og i 10. klasse grudde jeg meg fortsatt til å dra på skolen hver jævla dag. Jeg hadde fått en ny kjendiscrush, og han heter Alexandro. Og var med i et band som heter Sweet 16. Så jeg la jo ut over 100 bilder av han til sammen hele 10. klasse. Kanskje nærmere 200 bilder også. Og på grunn av det så var det en i parallellklassen min som mobba meg fordi jeg la ut så masse bilder av Alexandro på Facebook. Og venninna mi og jeg gikk forbi han hele tiden fordi vi gikk rundt skolen hele tiden. Og han satt i sofaen i gangen på skolen. Og hver gang vi gikk forbi han, så mobbet han meg på grunn av det med at jeg hadde lagt ut bilder av Alexandro hele tiden. Og det foregikk fra starten av 10. klasse til slutten av 10. klasse. Ok, i slutten av 10. klasse så var jo ikke jeg venn med Malin da. Men venninna mi var det. Hun var venn med Malin. At venninna mi måtte velge med å være venn med enten Malin, eller om å være venn med meg. Men hun valgte selvfølgelig å være venn med meg, for at man skal jo ikke holde på å være venn med en som ber dem om å velge mellom to stykker å være venn med, liksom. Så hun valgte jo å være venn med meg, for at jeg er jo ikke sånn som ber andre om å velge mellom å være venn med meg, eller en annen, liksom, da. Så ja, så etter det så har ikke venninna mi og jeg vært venn med Malin, da. Og så i sommerferien 2017, så på Vegelsa der, så var jo bare jo jeg med bestevenna mi og noen andre, da, på Vegelsa. Så når vi var på Oslo S og skulle ta tog hjem, så var Malin i Oslo S også, og hun satt på trappa rett utenfor, eller ved Tigeren. Og så vinket hun til meg, og jeg vinket jo, jeg så ned hele tiden, men jeg så jo at hun vinket, så jeg vinket sånn veldig lavt. Og så fikk jeg melding av hun dagen etterpå på Messenger. Og så spurte hun meg om hvorfor jeg er sur på henne eller noe sånt. Og da sa jeg det rett ut at hun bare, seriøst, husker du ikke hva du har gjort? Og da hun sa nei, altså, så sa jeg at hun ba jo venninna mi om å, altså, hun ba jo venninna mi om å velge mellom å være venn med meg eller Malin, da. Og det skrev jeg til Malin. Og og da endte det med at hun blokkerte meg. Men altså, det bryr jeg meg egentlig veldig lite om, for at jeg er jo ikke venn med henne, så jeg bryr meg egentlig veldig lite om at hun
om at hun ja, om at hun blokkerte meg på Facebook da. På VG1 så grudde jeg meg sykt mye til å starte på skolen, fordi det var en helt ny skole, nye elever, nye lærere og så videre. Første skoledag skulle kontaktlæreren min møte meg utenfor hallen, altså der vi alle på videregående skulle møtes. Men jeg så henne ikke i det hele tatt, og hun var ikke utenfor, og jeg kom jo litt for sent. Men det var en miljøarbeider som spurte om det var jeg som var Tina, og jeg svarte ja. Så gikk vi inn sammen, og vi så ikke kontaktlæreren min i det hele tatt. Så vi gikk til den andre siden av hallen og satt oss der. Når alle andre hadde gått, så gikk miljøarbeideren og jeg ut, og så fant vi kontaktlæreren min etter hvert. Og da gikk vi til klasserommet vårt. Vi skulle si navnet vårt, og si hva vi sliter med hvis vi ville eller noe. Den skolen er en mobbefri skole. Og jeg grudde meg hver dag til å dra på skolen, fordi jeg var redd for å bli mobbet igjen. Jeg skalv hele tiden, og jeg så ned hele tiden. Jeg snakket ikke timen i det hele tatt. Og så etter hvert så spurte kontaktlæreren min om hun skulle skaffe en time til meg med helsesøster. Så jeg snakket jo med helsesøster på ungdomsskolen også da. Og jeg sa jo selvfølgelig ja da. Så fikk jeg en time med helsesøster, og fikk en ny etter det. Og jeg snakket med hun i hele første året på VGS. Også fra da jeg begynte på VG1, så hadde jeg fått angst, og det ble bare verre og verre. Vi var på en sommertur i juni med hele tilrettelagt avdelingen, for jeg gikk jo da på sånn tilrettelagt da. Og mamma ringte kontaktlæreren min og sa at jeg ikke ville sove der og sånt. Så det endte opp med at jeg skulle være der fra morgenen til cirka klokka 10 på kvelden. Og ikke komme tilbake den dagen etter, for at da skulle jeg bare spise frokost, og så skulle jeg bare dra med en gang, så da var det ikke vist at jeg kunne komme dit dagen etter da. Og da vi spiste middag eller noe der, så spiste jeg nesten ikke i det hele tatt. Jeg spiste litt, men ikke så mye. Ene miljøarbeideren som var der, hun tok med meg ut sånn at jeg kunne spise, for det var nesten ingen der ute. Så der satt vi to sammen. Men så kom det en miljøarbeider og spurte om det var greit at han kunne sitte der. Og jeg svarte ja, fordi jeg tør ikke å si nei. Og så kom det en til og spurte om han kunne sitte der. Og jeg svarte ja, da også. Og så etter hvert dro jeg hjem. Og da jeg hadde en prøve om hygiene, så kunne jeg nesten ingenting, fordi jeg sliter veldig med å huske ting, og sliter veldig med å øve til prøver. Og den prøven var jo muntlig. Og under den prøven, jeg kunne jo ingenting av den prøven i det hele tatt. Så sa læreren min noe, altså det var kontaktlæreren min da. Men jeg husker ikke helt hva hun sa. Det eneste jeg husker hun sa, det var at jeg er en drittsekk. Eller noe sånt, for at jeg ikke hadde øvd godt nok på prøven, tror jeg det var. Og så jeg hadde ikke øvd godt nok. Og så jeg husker jo ingenting. Jeg tror det var derfor hun kalte meg for en drittsekk. Og jeg tåler jo ikke få noe slengt med kjeften til meg, sånn at jeg er drittsekk eller noe sånt da. Så jeg var sånn at jeg nesten begynte å gråte og sånt. Men jeg prøvde å vise at jeg ikke holdt på å gråte.
For det ville liksom ikke vise at jeg var så veldig svak. Men ja.